Ok, da tar vi den fjerde av disse videoene, og her har jeg, som vanlig egentlig, fokusert da på et punkt eller et lite område. Denne gangen så er det aksonenden og en liten flik av nabocella. Signalet går over her, ikke sant? Gjennom synapsespalten. Så er det jo veldig masse navner her da, og det er jo greit å kunne. Altså akson og aksonende og vesikkel, transmitter, disse inni her sånn. Også som vi skal se, spenningsregulert kalsiumkanal, mottakercelle og reseptorregulerte ionekanaler. Og den i midten her også, den kalles synapsespalte. Hele greia her også kalles for en synapse. For å få litt orden på disse kanalene, så har jeg tegnet en kaliumkanal her, og jeg har tegnet en ionekanal. Og det har jeg gjort for å skille litt, fordi at disse to er veldig viktige for å få sendt signalet langs dette aksonet, ikke sant? Du husker jo at natrium kommer inn, og så diffunderer kalium ut, sånn at signalet kommer tilbake til hvile igjen. Og det er de som er viktigst når det gjelder å sende signaler. Signalet kommer nå nedover her, ikke sant? Nedover her, og så når det kommer inn i aksonenden her sånn, så trigges kalsiumkanalen. For når dette signalet kommer ned her, så åpner den seg, og kalsium slippes inn. Ca+. Ca2+. Disse Ca2+ atomene, de gjør at eksocytosen blant disse vesiklene som ligger her, starter. Og eksocytose, det er jo når disse vesiklene her slår seg sammen med aksonenden her sånn. Altså, den oransje her er jo en cellemembran, og her er det jo en cellemembran. Så det er bare det at de fusjonerer, eller smelter sammen, da, slår seg sammen. Og i den prosessen så tømmes ut disse transmitterne som ligger her, disse røde, som for øvrig heter acetylkolin. Skal jeg slå av de navnene her sånn, så vi har litt plass. Skal vi se, sette det navnet på. Disse røde her heter altså Ok. Acetylkolin slippes nå ut i synapsespalten som ligger her. Her er det veldig kort avstand, så de diffunderer raskt over til nabocellen. Her ligger det noe som heter reseptorregulerte ionekanaler. Og som vi skal se, den her sånn, det er en reseptorstyrt natriumkanal. Så når en av disse transmitterne treffer reseptoren, så gir dette et signal inn til denne kanalen om å åpne seg. Og når den gjør det, så diffunderer natrium som ligger i synapsespalten her sånn. De diffunderer inn her. Og da vet dere jo det, at når vi får positive ioner inn her, da går ladningen opp. Og når ladningen går opp inni en nervecelle, så aktiveres de spenningsregulerte natriumkanalene. Nå burde jeg tegne den med den fargen, for det er en slik kanal, ikke sant, som er spenningsregulert. Den åpnes, og natrium begynner å strømme inn i cella, ikke sant? Og så strømmer kalium ut. Og så går impulsen, ikke sant? Men for å starte impulsen, så må vi også ha en reseptorstyrt ionekanal. En reseptorstyrt natriumkanal. Yes. Så er det jo sånn at
acetylkolin kan ikke bli liggende her forever og hope seg opp. Da vil jo det trigge disse natriumstyrte kanalene. Da vil jo det trygge disse reseptorstyrte kanalene hele tiden. Og de vil jo da ligge og åpne seg hele tiden og sende en impuls. Som for øvrig er det som skjer med visse narkotikum. Så disse må brytes ned. Altså, når signalet er ferdig, så må acetylkolin det må brytes ned og fjernes fra synapsespalten, slik at det kan gå et nytt signal, ikke sant, tvers gjennom hele her. Og hva er det som skjer? Jo, altså det finnes et enzym i den synapsespalten her sånn, som spalter acetylkolin til acetyl og kolin. Og dermed så avtar mengden av acetylkolin, den avtar raskt i denne synapsespalten. Så blir acetyl og kolin, det blir nå transportert tilbake inn i aksonenden, hvor det blir puttet i vesikler, satt sammen til acetylkolin igjen, og puttet i vesikler, og det gjøres da klart til neste signal, ikke sant? Det tror jeg var det viktigste.